veldig uvant den første gang da klubb under korona. Da skal vi se. Du, jeg heter Katrine Gynger Ims, og jeg jobber her på Rogaland Barne- og Ungdomsteater. Jeg Sandre, og jeg 13. Jeg heter Mari, og jeg 14 år. Jeg heter Maja, og jeg 12. Jeg Louise, og jeg 16. Og hvordan har det vært å gå i klubben under korona? Det har jo vært annerledes, altså som i resten av samfunnet da. Man må jo holde meteren, man må jo ta antibac. Først så var det veldig usikker på om det kom til å være klubb, men så er det hvor det blir klubb. Og så kom det der, så var det ruter på gulvet, og så tok vi så mye mat tilbake. Det føltes som om hendene våre kom til å dette av. Ja, men det var jo kortere klubb, og når det var, ja. Og så var det jo delt opp i grupper også. Ja. I hvert fall hos oss. Ja, jeg tror det var mindre grupper. Ja. Nå er vi jo i klubbrommet vårt, så her ser vi jo hvordan vi hjelper ungene. Og med de yngste, vi har jo medlemmer helt fra 7 år, da har vi hatt sånn. Ok, hvordan holder vi meteren? Og så må de ta armene ut, og så må de ha god plass. Fint. Hva gjør vi hvis vi må hoste eller nyse? I armhulen. Og hvis vi tar og får noe på hendene, så må vi gå og finne antibac. Ja. Så det har de små blitt. Det ble jo naturlig når korona hadde vært en stund å holde den meteren. Så egentlig så la ikke jeg så mye merke til de rutene på gulvet. Fordi det var, jeg måtte uansett holde meteren. Hva er forskjellen med ha klubb under korona, eller når det var som vanlig før korona? Det var jo det at vi var mindre grupper, som jeg synes egentlig det var litt kjekkere, for da ble vi mye bedre kjent med hverandre. Når vi halverte gruppen og bare var plutselig 13 i stedet for 26, så fikk alle en mye større plass i gruppa. Vi ble kjent med hver enkelt mye bedre. Ja, man kan også føle seg gjerne litt tryggere når det ikke er så veldig mange folk, når man på en måte ikke er så vant med å snakke foran mange som man ikke kjenner da. Og plutselig så var det noen som kanskje var litt generte, og som gjerne ikke viste så godt igjen vanligvis, som fikk en veldig stor og viktig plass, og som kanskje følte seg tryggere når det var en så liten gruppe der alle ble kjent. Andre positive ting med den meteren var faktisk at for noen så kan den intimkontakten være litt skummel og vanskelig. Så noen var jo veldig avslappet i timen, for de visste at jeg skal bare være i min boble. Jeg kommer ikke til å måtte gå nær noen eller få øvelser der sånn at de hadde en sånn trygghet med at det var veldig forutsigbart hva de skulle gjøre den timen. De skulle jobbe på sin plass. Mens andre ser du har lyst til, og du må minne på når det er en dialog, for eksempel at husk meteren. Så noen vil jo være tett, og noen synes det er fint å ha avstand. Og at det er jo litt lettere når vi har mindre grupper, for da slipper man å ha så veldig mange nærkontakter. Sånn at hvis det er noen som da blir smittet, at det på en måte ikke er 30 mann som blir smittet, eller det er bedre at det er liksom 10 stykk. Vi har jo ikke jobbet noe særlig med rekvisitter på grunn av korona, fordi at da må man liksom ta... Så vi har jo blitt veldig gode å mime. Ja, sant? Vi må bruke fantasien og jobbe på andre måter. I produksjon, da har vi lov å bruke rekvisitter, men da er det veldig nøye med at de må sprite hendene før vi tar på ting, og så må de bruke kun sine egne rekvisitter. Men i klubben har vi holdt oss unna mest mulig. Og i pandemitider, når på tidspunkter vi ikke kunne møtes inne, så hadde vi jo også faktisk klubb ute. For å få liksom gi den møteplassen da. Ja, I noen prosjekter har vi jo hatt et digitalt opplegg, men da er det kanskje i produksjonsarbeid der man allerede har en etablert gruppe som kan fortsette arbeidet digitalt, og det har fungert veldig fint. Men i den der ukentlige undervisningen så håper jeg at vi kan fortsette å møtes i rommet eller ute i parken. Jeg heter Tony, og jeg 16. Ja, jeg heter Una, og jeg er 16. Jeg heter Theodor, jeg 16. Og hva har dere vært med i? Vi var med på en produksjon som vi lagde i 10. klasse.
Den skulle egentlig bli lagd på scenen, og så skulle vi invitere foresatte og kanskje en venn eller noe for å se. Men så kom jo korona, så det lukte ned. Og dermed ble forestillingen vår digital. Alle som var med skulle jo bidra på prosessen. Og da tenkte vi litt på... Vi hadde jo mange forskjellige ideer, men vi endte opp med litt sånn vennskap og hvordan ungdommer i dag. Og så, ja, når korona kom, så gikk vi litt inn på hvordan det er med hjemmeskole og masse greier. Så, ja. Jeg synes det var litt trist med en gang vi fikk beskjed om at det skulle bli digitalt. Fordi jeg hadde gledet meg veldig mye til å lage det liksom, på teateret. Men jeg synes det ble veldig bra til slutt. Så jeg synes ikke det gjorde noe. Men akkurat der og da var det litt trist, men så gikk det fint. Ja, det var litt det også, altså. Det gikk fint, men du savnet litt det fysiske av å være sammen som et ensemble, på en måte. Bare det at du måtte være hjemme. Det er jo sånn, på skolen så er det sånn, når vi hadde hjemmeskole, så er du hjemme allerede. Og så, når du kunne glede deg til å gå ut og gå på teater, så kunne du komme deg ut av huset og litt sånt. Men når du måtte være hjemme, så var det litt, ja, det var interessant. Det var jo negativt når sånn internett datt ut hos noen, eller at det ikke kom inn eller noe. For da manglet du jo noen, så da kunne du ikke gjøre det. Jeg husker vi skulle filme, og så var det noen som ikke kom seg inn der. Eller det var noe internett og sånt, så måtte vi flytte det til uka etterpå for å filme det. Men det gikk jo bra. Vi kjente egentlig ikke hverandre før klubben det året. Ja. Så det var jo litt rart. Det var det. Ja, jeg husker det var noen tider der vi møttes opp ute og skulle ta bilder sammen. Og jeg husker når vi ikke kjente hverandre så godt, så var det jo litt kleint. Så måtte liksom sitte sammen og liksom ta bilder. Og, ja, og så husker jeg jo bare når vi skulle filme de scenene, så måtte vi gjøre det en del ganger. Så når vi filmet den dansegreia, bare fordi vi prøvde å spille musikk, og så var det veldig hakkete for noen folk, og noen hørte ikke musikk, så måtte bare danse og late som at det var sånn veldig høy musikk, og ja. Alla på forskjellige rum. Ja. Jeg tror jeg må si det samme som Tony. Den dansescenen var veldig løyen. Og jeg husker det var veldig forskjell på engasjementet med de forskjellige folka. Altså noen satt og danset mer enn andre. Så det var veldig rart. Min sånn favorittscene tror jeg den lagde vi på teateret da. Den var lagd fra Jeg kan være en annen, tror jeg det var. Og det var da at vi skulle gå rundt, og så hadde alle fått sånne små replikker de skulle si innimellom. Det synes jeg var veldig kjekt, egentlig. For det ble litt annerledes. Nei, jeg synes det var kjekt. Ja, for dere hadde da en fysisk scene her. Ja. Når vi endelig fikk komme tilbake. Ja. Så noen andre skulle ha lagt en digitale forestilling. Har dere noen tips til dem? Snakk tydeligere enn du gjør på scenen. Fordi at det er ikke like lett å oppfatte deg når du sitter bak en skjerm og med en mikrofon. Eller jeg kommer på kanskje også, det er kanskje viktig å lære teksten selv om du kan ha den rett foran kamera. Fordi at hvis ikke så kan det være at du ser liksom veldig mye ned eller veldig mye rett frem, og det blir veldig unaturlig på en måte. Så lær teksten selv om du egentlig kan ha den der. Har du vist den? Jeg viste den til noen folk. De syntes han var løye og bra. Og ja, de sa jo også, det var jo litt interessant å se hvordan du kunne gjøre det på Teams da. Siden når du hører sånn at noen har sånn teaterstykke eller noe sånt, du forventer ikke at det skal være på nettet og at alle er på forskjellige steder. Og så vet jeg at jeg så han litt med noen av de jeg var på gruppe med. Men jeg kunne jo bare se på han og le litt av ting og ja. Jeg husker veldig godt. Jeg viste han til noen familiemedlemmer og litt venner og sånn. Og de sa at det var veldig kult at vi hadde, selv om det var korona og sånn, at vi hadde faktisk fått til å lage noe i det hele tatt. Så de syntes det var kult. Jeg heter Feline, og jeg er 18 år. Jeg heter Kristoffer, og jeg er 18 år. Jeg heter Hilja, og jeg er 17 år. Jeg heter Jørgen, og jeg er 18 år. Ja, jeg heter Marianne Holter, og jeg har vært regissør på en forestilling som heter Jeg kan være en annen, som er skrevet av Monica Isakstuen.
I den forestillingen så hadde jeg med meg 15 ungdommer. Ja, vær så god. Karl Jørgen Johansen, og jeg var dramaturg. Jeg kan være en annen. Det et teaterstykke om identitet. Og liksom, hvem man i en vennegjeng, og det handler litt om å finne seg selv. Så det mye humor, og ja, det med mye musikk, og ja, det skal liksom være et litt sånn feel-good-stykke med et litt viktig tema da. Vi var vel egentlig klar over at det var covid, og at det kom til å være restriksjoner, som vil si at ungdommene var nødt til å holde 1 meters avstand. Det var jo litt rart. Men det ble utsatt mange ganger, og det var mye som endret seg hele tiden. Og så spilte vi jo ikke for veldig mange publikummere, og fordi det ble forskjøvet, så måtte vi bytte scene. Så det var liksom veldig mye sånn, man kunne jo på en måte ikke ha forventninger til noe, for det var jo ikke noe å forvente, for alt endret seg jo. Så det var jo bedre å på en måte håpe på, eller forbedre seg på det verste, og så håpe på å bli positivt overrasket. Vi hadde vel en satt premieredato, og så ble den utsatt. Og på grunn av restriksjonene så fikk vi ikke lov å ha hverken prøver eller forestilling. Så vi måtte være litt på Teams eller på nett. Og ha de første leseprøvene var vel på nett. De var på nett, ja. Så vi var egentlig litt forberedt på at det kan jo være det skjer noe litt dumt på en måte i prosessen. At vi må være hjemme eller holde avstand eller ditt og datt. Så vi var liksom forberedt på det. For vi hadde jo i starten ganske mange prøver på Teams, egentlig. Eller Zoom. Ja. Og møtes. Og det var litt... Da var det vanskelig på mange måter. Men det også ga liksom en ting som var at da fikk jeg treffe... De var jo 15 stykker, sant? Men da fikk jeg treffe de en og en. Og så kunne en prate om den ene karakteren. Og høre hva skuespilleren tenkte selv om hva... Altså, du fikk liksom 1-til-1-tid. Ja, og jeg hadde jo ikke bare leseprøve, jeg hadde jo fysisk prøve på Teams. Så jeg måtte stå oppreist og liksom spille scenen for Marianne og Lena, som satt der og måtte liksom stå og faktisk spille opplegg og ta det på ny, og fordi det hacka, og liksom internett var dårlig og lys var dårlig, så det var veldig rart. Sånn, leseprøve var greit, men det begynte å bli ganske sært når man måtte spille i tillegg. Men heldigvis ble ikke det forestillingen, for å si det sånn. For det, ja, vi prøvde jo på nogle af de der gennemgange. Altså, okay, prøv at leke lidt med kameraet. Prøv at komme helt op i, og prøv at se, om vi kan prøve at se på nogle af de andre i Zoom-skærmen og sådan noget. Men det var ikke, der var sådan en generel fatigue, når de har siddet hele dagen på digital skole, og så skal være på digital taler. Ungdommene var nødt til å holde 1 meters avstand, minst, og de burde ha munnbind på og sånne ting, og for min del så gjorde jo det at jeg var nødt til å tenke annerledes enn det som sto i manus i forhold til nærhet. Ja, det blev jo også kommenteret i forestillingen. Det er jo altså den første scene, hvor de hilser på hinanden. Ja, altså, så hilser de sånn. Så det var jo en bevidsthed om, vi prøvde ikke å skjule at den ble produseret under corona. Det en scene som hvor den ene karakteren gir den andre en klem, og egentlig kveler denne, altså skvise denne karakteren til å på en måte besvime eller dør eller hva som helst. Altså det var en sånn, og det kunne vi jo ikke gjøre. Vi kunne bare rett og slett ikke ha så fysisk nærhet, så da måtte vi lage et litt sånn science fiction øyeblikk hvor hun på en måte magisk tok tak i hun andre, og det ble veldig kult. Den måten å løse det på ble veldig gøy, og det tror jeg aldri, det hadde vi bare ikke tenkt at vi skulle gjøre hvis det ikke hadde vært for at de måtte ha den avstanden. Så det ga faktisk litt, akkurat sånne, du måtte tenke deg litt nye baner da. Jeg vil ha livet ditt! Jeg vil ha det! Jo, det samme med scenen, hvor de kommer inn med ambulancen, der med en ø, altså hvor man skal tjekke, hvorvidt en person lever eller ikke. Så var det på med visir og gummihandsker og maske og det hele. Og egentlig var det ikke så frem. Det var sådan en helt naturlig ting for publikum, egentlig også. Så det blev jo bare en del av pakken. Og den
hvis vi skulle gøre det igen, så tror jeg jo stadigvæk, han vil have gummihandsker og visir og alt på. Ja, også om 3 år, når der ikke er corona. Men altså, fordi det blev en del af sproget. Og det er interessant, fordi at hvis vi skulle ha gjort det igjen, når det er helt koronafritt, så tror jeg ikke jeg ville ha endret på det. Så sånn sett så kan vi jo si at vi liksom fikk til det, og lage en forestilling som funker. Vi ville tatt vekk den hilsen. Vi hadde ett gag som var på en måte et gag som vi lagde. Det ville vi ha tatt vekk. Men utenom det så tror jeg kanskje at den ville blitt veldig lik. Kanskje de ville ha klumpet lidt mere, når de skulle være i klump. Altså det at få sådan 13 mennesker til, nu skal vi stå i klump, og så stå i klump med 1 meters afstand. Det giver ikke den samme effekt, men ja, kanskje. Kanskje. Det var litt gøy med sånn klump med avstand. Vi hadde jo noen karakterer som var en gruppe som spilte alle. Og de måtte jo lære seg flere roller. I tilfelle det skulle skje noe, at en ble borte. Fordi vanligvis er det jo litt sånn at hvis man er syk, så må man drite i det og bare komme. Med mindre man liksom ligger hjemme og holder på å dø. Mens nå var det sånn, nei, du er litt forkjølt. Nei, da kan du ikke komme. Da må du gå hjem. Så jeg havnet i karantene i februar, og da måtte en som spilte de alle rollen måtte hoppe inn som meg samme dag som forestillingen var. Ja. Som hadde flere forestillinger der hele castet ble snudd på hodet med nye. Det var sånn 3 stykker som hadde nye roller. Ja, fordi da hadde jeg lå på legevakten med dårlig ankel, og da måtte jeg lære seg min rolle, og da måtte hun som hadde den rollen lære seg en annen rolle, så måtte hun som hadde den rollen lære seg en annen rolle. Så var det 3 stykker som hadde en annen rolle. Samme dag på samme forestilling. Siste scenen skulle jeg spille med alle de 3. Og da var det 3 helt forskjellige roller. Ingen hadde gjort det før. Så du hadde, og de to av de hadde en scene sammen, bare de 2. Så de hadde ingen å lene seg på. For tidligere så hadde det på en måte vært, når Hilja var i karantene for eksempel, så hadde på en måte hun noen å spille med, som allerede kunne rollen, så da kunne du lene deg på dem. Men nå var det på en måte 2 som allerede hadde gjort det før. Så hvis du på en måte gjorde noe feil, så var det på en måte ganske lost. Så det var nervepirrende. Men det gikk overraskende. Ja, det gikk alltid fint. Vi fikk mye skryt av den forestillingen også. Faktisk. Det var vel at vi klarte det såpass bra. Åsmund som sa at dette var den beste forestillingen dere har spilt nå, fordi alle var så på. For man må liksom være skikkelig konsentrert og liksom hente inn. Det var jo ganger der det liksom den jeg spilte mot liksom kom litt ut på feil kurs, og så må det liksom, ja, men det var jo dette vi skulle snakke om, og da må man liksom, man må følge så mye med for å på en måte huske hvor man er i stykket og få det til. Så det var jo veldig lærerikt, da følte i hvert fall jeg, at det ble litt sånn impro på scenen. Men vi gjorde jo det var en ting som jeg husker som jeg synes var veldig gøy. Da vi satt og så snakket med dem på skjermen, og det var da jeg snakket med han ene skuespilleren, så fant vi ut at det blir veldig kjedelig for dem hvis de får 5 publikummere, for vi har bestemt at de spiller for de publikummerne de kan spille for. Det var veldig rart, for vi var jo flere folk på scenen enn i publikum. Ja. Var lenge også. Så sa jeg, så tenkte vi kanskje at hvis dere har en yndlingsbamse eller noe, og så ser jeg Kristoffer bare, så går hun og sånn. Hva ser du på nå, Kristoffer? Jeg har det! Og så forsvant han ut, og så kom det inn en bamse, og så tok alle med seg bamser som de hadde da, som ble sittende ute i publikum. Og det var veldig fint. Det tror jeg er fint for publikum. De ble jo en del av... Så disse bamsene som satt der. Veldig forskjellige bamser som satt ute i... Og det ga jo de noe. Jeg ga de jo beskjed om å se på den bamsen, liksom, hvis du føler at du trenger trygghet, hvis det ikke er noen reaksjoner og sånn. Og så synes jeg det er en sykt god erfaring med publikummene. Det synes jeg det er viktig å ta med seg videre med at vi klarte å spille bra forestillinger for 10 stykker. Vi hadde en ordentlig god drive i stykket, selv om det var liksom 10 mødre som så på oss, liksom, som vi kjente fra her. Så var det utrolig kjekt. De måtte hele tiden være klar over hvor de andre var da. Og at de ikke utsatte de for smitte. Men de var jo 15 stykker på en ikke veldig stor scene, så det var jo hele tiden
Ja, vi måtte tenke på det hele tiden. Vi stod og ropte på enkelte, jeg husker det sånn gjennomgang de hadde, hvor de skulle gjøre, vi hadde koreografi også, så de skulle danse. Og så da danset de litt sånn mot hverandre, og da måtte en sitte liksom og rope ut i sånn, korona! Og så tok de ut, for de har jo veldig, alle har jo veldig naturlig sånn, mot hverandre. Men så skulle man jo ønsket, hvis man skulle gå på det negative, så hadde det vært mye gøyere å spille for 100 stykker i salen med 10. Men vi solgte ut alle billettene på hver forestilling jo nesten. Det er sant. Altså nesten alt var utsolgt. Når vi la ut nye billetter til ekstra forestillinger, så ble jo liksom alt utsolgt. Jeg satt jo og sendte melding til mamma med en gang. Nå har billettene sluppet! Og da var de utsolgt på en halvtime, liksom, så var alt borte. For det var så mange. Det var mange som hadde lyst til å se det, og så var det veldig begrenset. Men det fikk jo oss til å føle oss litt kule da. At alt ble utsolgt. Det var liksom en etterlyst forestilling, liksom, så det var veldig gøy. Veldig. Hva vil dere gi som tips til andre som vil lage en forestilling i en pandemi? Ikke forvent at alt går som planlagt. Hvis du skal lave noget for en scene, så må det planlægges for en scene og spilles på en scene. Hvis du skal lave noget i et andet medie, så må det være med i planlægningen. Du må liksom tenke på nye muligheter å gjøre ting på. Det finnes liksom andre alternativ. Ha et utgangspunkt først som du tenker, det er dette jeg vil gjøre. Som er ganske sånn tydelig. For da i det du har tydelig utgangspunkt, og du får en endring inn, så vet du hva som skal endres. Vi må vite hva vi vil fortelle og hvordan. Og så i det du får restriksjoner som sier, men du kan ikke fortelle det på den måten. Ok, da skal vi finne en annen måte å fortelle akkurat det på. For vi vet lige præcis hva det er. For vi vet hva det er, og vi vet hva vi vil fortelle. Det er det viktigste, fordi hvis korona får styre alt, så tror jeg en fort kan bli veldig oppgitt. I det. Det fantes alltid en måte å få det til, sånn at det ble bra. Uansett restriksjonene, liksom. Hvis du leser reglene nøye nok, så finnes det smutthull. Og da finner du måter å gjøre det på, hvis du leser det nøye nok. Og de forholdt seg de levde jo under et annet regelsæt end vi gjorde, fordi mange af dem, de gik jo i skole sammen og var nær og var ikke vant, altså selvfølgelig holdt de afstand og så videre, men ungdom liksom. Og så kom de til teater, og så var det sådan, stå i din firkant og ikke snakke med nogen og gå ud, og så vi havde nok et meget strengere regime, end de oplevede på videregående skole. Bedre å gå på teater i pandemi enn å ikke gå på teater i det hele tatt. Ja. Også at vi har et veldig ønske å være med medlemmene våre og gi dem et tilbud, at de skal komme her og ha den gruppetilhørigheten og få jobbe med kroppen og fantasien og teaterfaget.